der, og så må du gå dit. Skal ikke rygge, ja. Nå var det en, Jens. Rygge, Jens. Det var noe takk for det. Helt rundt på at den velter. Jeg så en som hadde lagd en tiuling for noen år siden. Jeg tror det var 10. 4 for den, 6 hver. Det var i 2010 eller noe sånt. Ja. Ellers så kan man ha radiostyrt. Her blir det hopp. Nei. Vinsj! Oh,
varme du trenger ikke kjøre. Ja. Det pynt det. Nei. Ja, fortsett. Ja da. Ja, nydelig. Jeg var så veldig redd med karosjø. Det går over det. Bra. Nydelig. Oi. Nett du etter stig. Du vet det. Ja. Oi. Det er klipp som tar fekk høyde. Det er jo lyng, jeg må få vann av det. Ja. Ja. Nå er det god grunn til å bytte. Det er
var nesten litt synd at den satt fast. Ja, da begynner jeg. Ja. Er det lenge til jeg skal, siden det ble noe bytting? Å nei, det bytta ikke meg. Men du kan være det. Noen må jo være det, ja. Full fart. Thank you.
igjen inn her. Så ofte jeg beveger meg så fort, da er det bra. Åh! Nå tar katten ofte, snart har jeg faen ikke fint på. Koblet til strømmen, altså. Litt vanskelig å ikke rygge, da. Nei, det var jo... Det er godt noen takler, hva kan gjøre til den der dumme toppets rette til jeg feilet sin ut? Kan du hinse til, eller? Ja, du så vel, jeg lå på huet med deg, da. Men nå har jeg smørret deg, da. Oi, ja. Tror det var en del løypa, jeg. Jeg har lagt den, så det er løypa. Obligatorisk, det. En del av løyka, var ikke det? Ja, ja. Det var bare minstet, så. For minuspoeng for grill? Nei, ja. Nei, ja. Oh.
alle andre hadde sagt. Ja, ja. Yay! Oh. Klar? Ja. Det var den vi tar i sted, det var den. Det ser gjerne. Men dum skal jeg tåle det, altså. Jeg blir jo litt for sånn som der, ja. Bra du ikke filmer, da. Ja. Slår det alle. Da var det bak treet, ja. Jeg gliste da jeg så på deg. Jeg trodde jeg skulle ha en keeper som ble med ropa langt bak mål. Herregud. Det var det meg.